Dette rommet inneholder deler av filmsamlingen min, og denne hylla er jeg spesielt glad i. Her står digitale kopier av de filmene jeg har laget selv. Film har alltid fascinert meg. Jeg kjøpte mitt første kamera for konfirmasjonspengene. Det var et Super 8mm smalfilmkamera. Dette brukte jeg til å filme familie, venner og spesielle anledninger. Stavanger Smalfilmklubb skulle ha kurs. Dette ville jeg være med på. Vi fikk i oppgave å lage en liten film. Min idé var en gutt som gikk tur i skogen, og det som han så. For å hjelpe til på dyrelivet i skogen, så satte vi ut noen kaniner som skulle forestille harer. Dette var en vinterdag. Som kjent har haren på denne tida av året hvite pels. Men mine kaniner var kålsvarte. Det hadde jeg ikke tenkt på. Men jeg fikk en sjokolade i premie for filmen min. Jeg likte godt å gå på kino, og en dag så jeg en film som skulle få stor betydning for meg. Easy Rider. Jeg så filmen gang etter gang, og jeg lærte en ting. Filmen ville fortelle meg noe. Det var et budskap. Dette sette i gang en prosess i meg, det jeg måtte lære meg mer. Interessen for film vokste. Bøker om emnet ble studert nøye. Særlig fattet jeg interesse for to kjente filmregissører. Roman Polanski og John Frankenheimer. Filmene de to lagde var imponerende og var til stor inspirasjon. Mer og mer film ble laget. Jeg innså at jeg måtte ha et system for å ordne scener i kronologisk rekkefølge. På sløyden på skolen så laget jeg en kasse. Her var et rom for hver scene. Klippeutstyr var også på plass. Men filmene måtte ha lyd. Når en film var ferdig klippet, så ble han sendt til Tyskland for pålegging av et magnetisk lydspor og et balansespor for at filmen skulle ligge fint på spolen. En av filmene jeg laget var Møte på toget. Handlingen var en fine bydame som møtte en enkel bondekone på toget. Bydame sminket seg. Bondekone ville være like fine og benytte de ressurser hun hadde til rådighet. Den gang var det service på NSB, og de imponerte stort. Vi fikk et helt tog til disposisjon for å gjøre opptak. En annen film var Opp mot det blå. Historien var syltynn og hinsides all virkelighet. Med et primitivt våpen ble et jagerfly skutt ned. Det var fotoforbud på den militære siden av flyplassen, så våre filmopptak holdt på å få et etterspill hos militærpolitiet. Men heldigvis så endte det godt. 1969, og Apollo 11 landet på månen. Jeg fikk med meg alt og var helt fascinert. Dette måtte jeg lage film om. Jeg gikk i gang med et stort prosjekt. Jeg bygde modeller som jeg skulle bruke i filmen. Jeg gjorde masse opptak, men oppgaven var komplisert, og prosjektet ble dyrt. Ja, for dyrt for en skolegutt, så filmen ble dessverre aldri sluttført. For å realisere filmen Valget hadde jeg behov for dobbeleksponering. Dette var ikke mulig med Super 8mm. Jeg måtte skifte format til Single 8mm. Her kunne filmen spoles tilbake, så jeg måtte anskaffe et nytt dyrt kamera. Jeg tilbrakte en hel sommer som jordbærplukker for å kunne kjøpe dette dyre kameraet. Alt er tomhet, bare tomhet. Livet gir oss.
Filmen tok for seg de valg et menneske står overfor i livet, om livsretning og tro. Forgive them. They don't know what they're doing. Behov for spenning gjorde at jeg begynte med fallskjermhopping. Og dette måtte jo filmes. Jeg monterte et kamera på hjelmen. Et sikte var også nødvendig. Dette var stort og tungt, og resulterte i stadig stive nakke. Men en del fine opptak ble gjort med dette kameraet. Dette var flotte år med hundrevis av fallskjermhopp og mye fine filming. Og deltaker i NM i fallskjermhopp med en fjerdeplass i lagpresisjon som beste resultat. Men så kom tiden for å stifte familie, og fallskjermhopping måtte tas opp til ny vurdering. Avtalen ble at jeg skulle få hoppe helt til det skjedde en fatale ulykke på Sola. Og så skjedde det som ikke skulle skje. Under et stort fallskjermstevne på Sola mistet en hopper livet. Da måtte jeg ta følgende av den avtalen jeg hadde inngått. Fallskjermen ble lagt på hylla. Fokus var nå kone, unger, hus og hage, og lite tid for filming. Mange år gikk før kameraet ble tatt frem igjen, men nå var smalfilmkameraet byttet ut med et videokamera. Så kom barnebarna. Tid for barnebarnfilmer. Jeg fulgte barna fra fødsel til de var ett år. Det ble et traveltid med masse film og utfordringer. Jeg ville illustrere hvor barna kom fra. Med greenscreen bygde jeg min egen drømmeverden. Ideen var at barna kom til oss i en liten vogn. Jeg måtte få hjulet til å trille. Jeg brukte sytråd og et bevegeligt underlag. Barna ble trygt levert til oss. Så fikk det bli foreldrene sin oppgave å forklare de faktiske detaljer. Glimrende løsning, tenkte jeg. Det ble mange barnebarnsfilmer. Jeg brukte flittig greenscreen, og fantasien fikk fritt spillerom. Jeg fryda meg. En flotte tid for en filmamatør. Kapten Sabeltan herjer blant ungerne. Dette ville jeg utnytte. Var det et selskap, måtte hele selskapet kle seg i piratklær. We'll be right back.
de unge var spesielt imponert av gnistene fra sablene. At det var en effekt som jeg møysommelig hadde lagt på, sa jeg ingenting om. Å reise er spennende. Mange reisemål ble dokumentert på film. Jeg husker særlig godt den trange, varme innsiden av Frihetsgudinna i USA. Vi klarer dette. Oi. Please welcome, gentlemen. Welcome, sir. We have done it. You made it. Yes. Congratulations. Very good. We're about 300 feet up. 300 feet. Men flere besøk på Kennedy Space Center i USA er det som fascinerte meg mest. Alle de kjente plassene der romfartshistorien ble skapt. For meg er dette som hellig grunn. Suget etter luftaktivitet ble stor. Jeg reiste til en liten fjellbygd i de sveitsiske alper, Chateau d'Eau. Dette stedet er perfekt for ballongflyging. Den gamle avtalen jeg hadde inngått gjaldt fallskjermhopping, som dette nedover. Men ballonger, de går andre veien, oppover, så dette måtte være innenfor. Elleve tusen fot over bakken, Mont Blanc i horisonten, stillheten, kun brenneren som tenner. Dette må bare oppleves. Da Sola flyplass var 80 år skulle dette filmes, og jeg ble spurt. Dette var et stort prosjekt. Opptaket på bakken gikk bra. Intervjuer ble foretatt, og historiske fly ble dokumentert. Dette er en Mark 9 Spitfire. Vi brought it over from the UK last week. Jeg fikk også plassere et kamera på vingen til et gammelt veteranfly. Men luftopptaket var jeg ikke fornøyd med. Jeg lærte en ting. Med en skyet himmel som bakgrunn, må kameraet settes til manuell. Familie og venner begynte å antyde at det begynte å bli nok av filmene mine. Eller for å si det sånn, det indre markedet var mettet. Da ble løsningen YouTube. Etter noen få år var 160 filmer postet. Kanalen gikk bra. Men jeg fikk litt betenkeligheter. Det var et press at filmene måtte slå an hos mine abonnenter. Følte meg litt bonden. Jeg ville jo lage det som jeg hadde lyst til. Tilfeldig så jeg en annonse til NSFF. Filmamatører ble oppfordret til å sende inn film til NM. Jeg gjorde så, og en av filmene mine ble belønnet med medalje. Og den andre bronsen går da til The World's First Manned Hot Air Balloon. Av Svein Varhaug. Gratulerer! Dette gav mersmak. Jeg ble medlem av Stavanger Videoklubb. I dette miljøet håpte jeg på nye impulser og ideer. Mitt mål er å kunne lage stadig bedre filmer som har et budskap å fange. Kanskje en gang. Vi kan aldri vite.